Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny kort liten sending på, her på min forfatterblogg, Kent Andersens kontrapunkt. Ja. Kents kontrapunkt. I dag skal vi altså snakke om klimakvoter. For å presisere, fordi det kom altså fram en sånn en på E24, at autoritært regime kan redde Norges klimamål. Regjeringen vil ha fullmakt til å bruke over 8 milliarder kroner på klimakvoter. Kvoten skal komme fra land som Usbekistan og Marokko. Ja, det var jo interessant. Altså, dette er altså, hva i alle dager? Dette er jo nesten 2000 kroner dine skattepenger som skal gå til klimakvoter. For alle i husstanden din. Hver nordmann må ut med det 1600-1700 kroner i til sammen. For å betale for klimakvoter til Usbekistan og Marokko. Hva er klimakvoter for noe? Egentlig? Er det noen som vet det? Så jeg skal gjøre en kort liten sending på det. Altså, klimakvoter, eller karbonkvoter, eller det kalles også carbon credits, det er en internasjonal trading med CO2-utslipp. Okay? På engelsk så kalles dette carbon credits explained. Og det er egentlig, dette er litt sånn absurd, så det er litt sånn vanskelig å forklare hvordan dette henger sammen. Men bare for fort gjøre det. I Norge så er det veldig dyrt å kutte et tonn med CO2. Ok? Veldig dyrt. I land som Kina, Usbekistan og Marokko, så er det veldig billig å kutte, for da kan man bare kutte ned på litt kullbruk eller et eller annet. Altså, det er mye billigere og mye enklere. Angivelig. Så det som skjer, det er at den norske staten, den utferdiger en karbonkredit, som er en slags sånn, altså, man sammenligner det, altså, Jens Stoltenberg, han har sammenlignet det med en det er en sånn drikkebong som du får på norske fester. Altså det er noen, de som holder festen, de utsteder drikkebonger, og så kan du gå i barn med den drikkebongen, ikke sant? Så kan du levere den, så får du en øl. Og det samme, den norske staten, den utferdrer carbon credits. En carbon credit, og den er verdt ett tonn med CO2. Og da kan du gå til Marokko eller Usbekistan og si, kan jeg få kjøpe klimakvoter hos, eller klimakutt hos dere? Kan dere kutte et tonn med CO2? Så sier de, ja, vær så god, det er ølen du får. Det er liksom, ja, vi kutter CO2. Sånn, så får du det, og så gir du dem karbonkrediten, og da er det kuttet et tonn med CO2 globalt. For det spiller jo ikke noen rolle om Norge kutter, eller om Usbekistan kutter, eller Marokko. Bare noen kutter, fordi det er den samme atmosfæren hele veien rundt. Bortsett fra når det er klimakrise, da er det bare her i Norge. Eller på Nordpolen, eller et sted hvor ingen bor. Sånn at, og dette er jo et sånt genialt system som jeg tenkte ut. Altså, det som er at de fleste forstår ikke hvor ubegripelig stort dette er. Fordi alle EU-land, alle industriland, de utsteder disse karbonkreditene, USA også. Så det er veldig, veldig mange av dem. Og grunnen til at de gjør det, det er at de skal oppnå sine klimamål. Men det er klart at hvis du må bruke 1 milliard kroner på å kutte tonn med CO2, mens Usbekistan må bruke 1 million kroner på å kutte tonn CO2, så er dette et smart system. Genialt. Ok. Så en drikkebong. Du skjønner, det viktigste for norske politikere, det er jo ikke å gjøre hverdagen billigere for deg, eller nattesøvnen din bedre, eller sånne ting. Det viktigste for norske politikere, det er å oppnå sine selvpålagte og selvpåførte klimamål. Og hvis de ikke klarer å nå klimamålene til 2030, så skjer ingenting. Ingenting. Ingenting skjer. Det gjør ingenting. Så å oppnå klimamålene er i praksis helt uvesentlig. Det er bare tull. Fordi som sagt, det er ikke noen sanksjoner eller noen som straffer oss, det får ikke noen bot eller noe, altså Norge blir ikke invadert av klimapoliti eller arrestert eller noe sånt, det skjer ingenting.
Og det kommer til å skje, altså, fordi klimamålene i utgangspunktet umulige, men det har jeg snakket mye om. Så dette her systemet her sånn, mens folk altså står i matkø i Norge, ja, det rikeste landet som fant olje, og staten ble den rikeste i verden, så står folk nå i matkø. Altså, egentlig burde jo Norge vært det billigste landet å bo i, uten skatter og næringsliv, nesten ikke skatter på næringsliv, og vi tiltrakk oss næringsliv, og vi brukte oljepengene på å liksom stimulere økonomien og gjøre liksom livet lettere. I stedet for så skjer det stikk motsatte. Så mens de står i matkø og trygler banken og kemneren om nåde, som du ikke får, så skal Støre bruke 8 milliarder kroner på klimakvoter. Og hvordan dette ment å fungere, og hvorfor det så håpløst? Fordi dette ikke så smart som det kanskje låter. Det låter veldig smart i hodet på de småpikene som opptatt av klima og sånne ting, men det ikke så veldig, det ikke så veldig smart for samfunnet. Carbon credits explained. Ok, du med? Vi skal fortsette å prate veldig fort om dette. Altså, klimakvoter, det har det vært veldig lite snakk om de siste tiden. Fordi det har gått av moten. Det gikk av moten egentlig med Jens Stoltenberg. Og alle klimatiltak motebølger. Det er liksom batterier, det havvind, biodiesel, hydrogen, batterifly, karbonlaging, ammoniak, solkraft. Det store visjoner, og så det grandiose satsinger og hårete mål blir lansert av politikerne. Og så blir det stille. Og så liksom, fordi pengene liksom renner ut av aksjeryttere som skal levere alt dette her sånn, i skatteparadiser. Og så kommer det noe nytt. Og så kommer liksom hydrogen tilbake, og så kommer biodiesel tilbake, og så kommer... Og nå kommer altså karbonkvoter tilbake igjen, og det har vært borte ganske lenge. Du skjønner, dette var kjempestort i 2005, 2007, 2008, 2009, da Jens Stoltenberg. For dette var Jens Stoltenbergs store løsning på Norges klimamål. Karbonkvoter. Vi skulle bruke dette her aktivt, og det fikk han mye kritikk for. Han sa at, det var jo han som sa at du får ikke lov å slippe mer enn tillatelse og kvote for, og ønske en ny klimaavtale måtte inneholde en avtale mot kvotehandel. Og grunnen til at han ville ha en ny avtale, det var at den gamle avtalen om klimakvoter, den var veldig forbundet med korrupsjon. Nei, korrupsjon innenfor klimasaken, innenfor klimaøkonomien, det har vi ikke hørt om før. Og det som skjedde, altså det som skjer, ok, jeg trenger å kutte et tonn med CO2, ok, og jeg kjemperik. Så staten min utsteder da en sånn karbonkredit. Vi kan bruke denne, sånn, dette en karbonkredit, noe sånn papirversjon, ja, kredit. Og så kan jeg liksom gi den til Marokko, og så sier de, da kan du kutte et tonn med CO2, ok? Så har vi oppnådd å kutte et tonn med CO2, for vi har betalt for det, ikke sant? Det koster så mye. Og disse karbonkreditene, det en trading-greie, altså som en børs. Og dette hold deg fast, dette en av de største varene i verden, karbonkreditter. Det en av de rikeste og mest verdifulle varene i hele verden. Og så her snakker vi liksom på størrelse med gull og sølv og sånt nå, altså... Ja, veldig, veldig mye penger. Og, så de veldig mye verdt, disse karbonkreditene, og det går veldig mye penger rundt omkring, og det klart at det tiltrekker seg folk som gjerne vil tjene penger. Og det som skjedde i 2007, det var at de som tok imot karbonkreditten og sa, ja, nå skal vi kutte tonn med CO2, de tok imot penger, men kutta ingenting. Ikke bare det, men de som... tok imot karbonkreditten og sa vi skal kutte tonn med CO2, de eide ikke noe land eller fabrikker. Faktisk så var det en postordreselskap, det var til og med et selskap i London som var registrert på en adresse hvor det var en parkeringsplass, og tomt. Og det var folk på gutterommet som satt som sånn der mann til Erna Solberg og dila og hvila og sa nå skal jeg kutte CO2, og det var bare svindel. bare svindel. Man startet Når man startet med karbonkreditter, eller klimakvoter, så startet man i praksis en av de største svindelgeneratorene i den økonomiske historien. Og så ble jo dette en kjempeskandal, en kjempeoppvasket rundt 2007. Skal vi se, det var vel her The Hack,
The Hack That Warmed the World. Yeah. Europe's carbon trading market was supposed to be capitalism's solution to global warming. Instead, it became playground for gangsters, international crime, syndicates, and even two-bit crooks who stole hundreds of million dollars in pollution credits. Ja. Så det politikerne skapte, de var liksom, de var da trollmannens læregutt som alltid, og så skapte de altså ren korrupsjon og svindel og skurker, og alle sammen ble rike. Og I 2009, så det derfor Stoltenberg I 2009, for dette var jo hans store kjepphest, sa at nå må liksom den, vi må inneholde en ny avtale for kvotehandel som liksom sikrer at det ikke skjer. Men også alt annet innenfor klima jo forbundet med det samme, altså vindkraftbransjen jo godt infiltrert av mafia og av hvitvasking av penger og alt sånt. Sånn at det det han ønsker og det Støre ønsker å gjøre nå, det faktisk å gi penger da til korrupte regimer som lover å kutte CO2, men de kommer ikke til å gjøre det. Fordi det ikke noen, Norge har jo ikke noen kontrollfunksjon for å se om de gjør det. Altså, vi sier at vi har kuttet et tonn med CO2, ok? De sier at de har kuttet et tonn med CO2, ok? Men det blir jo ikke kuttet noe CO2. Så carbon trading, det altså trading med verdipapirer. I en vare som ikke finnes, en fiktiv vare, altså, fordi det ikke noe produkt som blir kjøpt, det ikke noe produkt som blir solgt, det ikke noe produkt som blir produsert, det ikke noe produkt I det hele tatt, det bare et flytting av penger. Og det jo det som nå kommer jo COP28 opp, den begynner jo den 30. nå, og derfor skal jeg gjøre en kort den I dag, fordi vi skal ta litt grann om FNs klimatoppmøter og COP28, hvor 80 000 mennesker skal flys inn til Dubai, oljestaten Dubai, for å sørge for at ingen driver og flyr. Ja, det på det nivå. Så jeg skal gjøre en større grej på det, så vi skal bare ta det kort nå, og karbonkrediter, det altså et system som, hvor man leker med et produkt som ikke finnes, og man leker at man kutter CO2, men man gjør det egentlig ikke, fordi det finnes ikke noe oppfølging, noe system på det. Så, men, det klart at for Støre så det en ting som bare viktig, og det å oppnå klimamålene. Og han bryr seg ikke noe om at de 8 milliardene går rett I lomma på diktatorer som kjøper seg nytt fly, eller ny Mercedes og Rolls-Royce og nytt palass. Han bryr seg ikke noe om det. Det spiller ingen rolle for han, fordi det viktigste for han at han kan fortelle norske velgere at jeg oppnådde våre klimamål. Han brukte riktig nok penger dine på å gjøre det, men det ikke så farlig, for du kan stå I stupekø. Sånn at Og dette liksom typisk for denne, hva vi kaller liksom denne eliten som driver europeisk politikk I dag. De ikke interessert I konsekvenser eller årsak eller hva de skaper av faenskap. Det spiller ingen rolle for dem. Det viktigste at de liksom oppnår det de har lovt hverandre. Fordi disse klimamålene, det jo bare et prestisjejag. Vi har vært flinkere enn jeg har pisset høyere på stolpen enn deg, ikke sant? Sånn at det ikke noe... Det ikke noe logikk eller noe fornuft I det, og COP, jeg håper jo COP28 kommer til å lykkes, eller mislykkes. Det veldig viktig at det mislykkes, fordi nå skal man da prøve selvfølgelig å kutte CO2, ved å gjøre kutt I fossil energiproduksjon. Men altså hvis man klarer å kutte fossil energiproduksjon med 20% I hele verden, så vil jo prisene på energi stige voldsomt, fordi det vil oppstå energimangel. Da vil prisene på matvarer stige enormt. Fattigdom vil øke, sult vil øke, fordi det vil bli produsert og fraktet mindre matvarer. Og resultatet vil bli en mye, mye større katastrofe enn noen klimaendringer, som jo vil fortsette, uansett fordi naturen driver med klimaendringer konstant og alt det. Sånn at jeg håper COP mislykkes, men jeg ganske sikker på at Støre vil klare å gi bort 8 milliarder av dine kroner, fordi du trenger dem jo ikke. Nei. Du trenger ikke det. Trenger det til... Vi skal få inn 120 000 flyktninger til Norge I stedet I 2024, og det blir sikkert bra. Det har vi råd til. Så, aldri penger nok til deg.
alltid penger nok til politikernes egne prestisjeprosjekter. Alltid. Det regelen. Så det var nok for i dag. Veldig kort og, kort og godt. Da skjønner du litt mer hva kvotehandel og karbonkvoter selv om du ikke har noe begrep om hvor stort og rikt og dette Du skulle slått deg på det, vet du. Det det man skulle bli rik på. Dessverre så jeg ærlig, og det ikke så smart å være lenger. Denne videoen, vi skal også, og grunnen til at det også blir kort, at jeg skal lage en mer utfyllende video som skal gå på YouTube, kanalen min, Kent Kontrapunkt på YouTube, som skal kjøres på engelsk, så vi skal gjøre en litt større sak om karbonkvoter og skandalen rundt det. Takk for i dag. Hvis du kan gi meg penger, jeg har akkurat fått skattesmell, det var en gøy, så hvis du har lyst til å vipse til 763-749, og, så vil jeg få overleve og kjøp ny mikrofon. Takket være dere som vipser. Det fint. Tusen takk. Og veldig, veldig. Det ikke så mange som gjør det, men de som gjør det, veldig, veldig takknemlig. Tusen takk. 763-749. Og så kan du gå på YouTube selvfølgelig og se alle filmene mine på kentkontra.no, hvor vi driver og utvider og jobber litt mer med det. Takk for i dag, og ha det bra, og frukta ikke. Det ingen klimakrise. Men det definitivt. En korrupsjonskrise ut og går.